Hei sann! Da vil jeg ønske velkommen til kurset Praktisk produksjon av nettkurs og fleksible undervisningsopplegg. Ja, men Halvdan, det der hørtes veldig langt og byråkratisk og vanskelig ut. Skal vi finne på noe litt enklere? Jeg helt enig. Netpad 2 heter det. Netpad 2 vi i gang med nå. Og Netpad 2, det jo noe som bygger på Netpad 1, eller? Det stemmer, fordi i Netpad 1 så lærte du teoriene om hvordan du skal undervise på nett. Men nå skal du gjøre noe helt annet. Nå skal du ta det du lærte i Netpad 1, og så skal du da anvende det for å lage ditt eget nettkurs. Hva det som eksamensoppgaven her, Halvdan? Det faktisk å levere nettkurset. Så det vi skal levere, og når dere ferdig her, det at dere faktisk skal lage et nettkurs. Og en stor anbefaling fra oss, det at hvis det et nettkurs du trenger å lage i jobbsammenheng likevel, så blir det mye mer relevant for deg. Så har du en case der du faktisk skal lage et ekte kurs, så anbefaler vi deg til å benytte muligheten til å lage det under veiledning av oss. Vi har noen viktige frister som du må merke deg, og de ser du på skjermen her. Blant annet i den første modulen så har vi en medstudentvurderingsoppgave, så det noen tidsfrister på den. Og i tillegg så må du da merke deg den endelige eksamensdatoen, som da den 23. mai. Da har dere møtt meg og Halvdan, men vi har med oss også noen andre dyktige kollegaer til å undervise og veilede dette kurset. Og de som du kommer til mest sannsynligvis til å møte utover meg, som da fagansvarlig, da Veruska Di Caro Barek og Randi Elisabeth Hagen. De veiledere, og i tillegg til det så har vi en veldig god veiledningstjeneste som du forhåpentligvis har stiftet bekjennskap allerede forrige semester. Og der møter du Ole Andreas og Anette på dagtid, kveldstid og i helgene. Vi kommer tilbake til mer om det litt senere. Og så spørsmålet da, hva forskjellen da mellom Netpad 1 og Netpad 2? I Netpad 1 så handler det veldig mye om at du skulle på en måte følge en progresjonsplan, hvor du skulle gjøre en del praktiske oppgaver. Og det var en del av en eksamensmappe. Designet i Netpad 2 litt annerledes, for at du skal egentlig på en måte jobbe med en idé til et nettkurs og få oppfølging fra veilederne til at det blir et fullstendig nettkurs. Så allerede i den første modulen så skal du på en måte begynne å tenke ut hva det egentlig denne ideen min er. Og det handler veldig mye om å gå gjennom avklaringer for ting og tang som du må igjennom for å kunne lage et nettkurs i den organisasjonen som du jobber i. I modul 2 så skal du ta og bake den ideen ned til en type arkitekttegning for hvordan kurset ditt skal se ut. For du skal prøve å bygge opp en helhetlig bilde av hvordan dette her nettbaserte undervisningsopplegget ditt ser ut. Og når du har den arkitekttegningen for hvordan kurset ditt skal se ut, så skal du begynne faktisk å lage kurset ditt. Og det blir da tema blant annet i modul 3. Og de resterende modulene på en måte består av veiledning og oppgaver som nødvendig for å lage nettkurset ditt. Du skal da blant annet gjennom hvordan du skal pilotere, du skal lage det planer for hvordan du skal drifte nettkurset ditt, og ikke minst så må du da også lære deg håndverket for hvordan du skal revidere nettkurset ditt før du da i den avsluttende modulen, modul 6, har muligheter til å ta tilbakemeldingen du har fått fra veilederne til å få revidere, sånn at du kan levere fra deg et ferdig nettkurs da, som skal leveres inn til eksamen. Du står fritt til å lage nettkurset ditt i hvilken plattform som du måtte ønske. Så hvis du på din arbeidsplass har en plattform, du skal lage et nettkurs som skal brukes etterpå på din institusjon, på din arbeidsplass, så kan du godt bruke denne plattformen. Men da det viktig at du sørger for at både veileder og sensorer har tilgang til innholdet slik at de kan veilede og vurdere deg underveis. Som vanlig så stiller vi tilgjengelig
en sandkasse som du kan bygge nettkurset ditt i. Og du fikk utdelt en sandkasse forrige semester, og den sandkassa den skal du fortsette å bruke mens du bygger nettkurset ditt dette semesteret. Og så er det store spørsmålet, hvordan er eksamen organisert i NetPad 2? Vi har kalt det for deleksamen 1 og deleksamen 2. Og deleksamen 1 følger litt den samme modellen som i NetPad 1, hvor du hadde en eksamensmappe. Du har en del små praktiske oppgaver og flervalgsoppgaver som skal da gjøres, og disse da må være godkjent av veileder. Og det som er spesifikt med disse oppgavene er at de hjelper deg fremover i prosessen for å lage nettkurset ditt. Mens deleksamen 2, det er da å lage det nettbaserte nettkurset eller det nettbaserte undervisningsopplegget som du skal lage. Som sagt tidligere så skal du altså bygge et nettkurs under veiledning i dette kurset. Og hvordan skjer denne veiledningen sånn rent praktisk? Jo, du kommer til å få mange oppgaver underveis som du skal på en måte gå noen checkpoints i en prosessløp i forhold til å lage nettkurset. Og hele tiden så vil du ha en veileder ved din side som på en måte gir deg tilbakemeldinger på de tingene som du har gjort i utviklingen underveis av ditt nettkurs. Og så får du konstruktive tilbakemeldinger som du kan ta som utgangspunkt og revidere innholdet mot det endelige målet til slutt, som er det ferdige nettkurset. Så i tillegg til å ha denne her jevne progresjonen i veiledningsprosessen, så er det gjerne det at når du egentlig på en måte kommer til støtet hvor du skal gå fra arkitekttegning til å på en måte sette opp nettkurset ditt, så må du ha noen å spille ball med. Og for å imøtekomme det behovet, så har vi satt opp en del webinarer hvor vi skal prate om produksjon av nettkurs. Og den oversikten over disse webinarene ser du på skjermen, og de vil være spesielt knyttet til modul 3, hvor du da skal bygge ditt nettkurs. Og som Halvdan akkurat var innom, så er det jo sånn at det er lurt å ha noen å spille ball med. Og vi vil anbefale dere at dere får dere en læringsvenn eller to. Dette er ikke obligatorisk, men vi tror det vil være veldig nyttig å knytte seg opp mot andre personer som enten er knyttet til det samme fagmiljøet som deg, jobber på samme skoletype, jobber på videregående, ungdomsskole, høyskole, og at du får med noen mennesker som er i den samme problemstillingen og jobber akkurat nå samtidig som deg, prøve å finne ut av hvordan skal de klare å lage et godt nettkurs. Så vi anbefaler at dere går sammen og finner dere en læringsvenn. Og vi vil oppfordre til å jobbe i grupper, selv om det faktisk ikke er en obligatorisk del av dette kurset. Og husk, når det gjelder disse oppgavene som skal leveres, så er de individuelle. Selv om du spiller ball med andre, så må du huske på at du ikke må levere den samme oppgaven, for det blir plagiat. Det faglige innholdet i NetPad 2 følger noe av den samme strukturen som i NetPad 1. Så det vil si da at til venstre her så ser du da en navigasjonsmeny med ulike alternativer. Og vi anbefaler deg at du går inn blant annet i forkurset og gjør deg kjent med viktig informasjon. Her vil du blant annet finne en beskrivelse av læringsmålene, hvordan eksamen er organisert, hvordan emnet på en måte er bygd opp, og videre beskrivelse om veiledningen som vi nettopp har snakket om. Så til hvordan du stiller spørsmål til oss veiledere i dette kurset. Og det er på samme måte, same procedure as last year. Vi følger de samme prinsippene som vi hadde forrige semester. Vi ønsker at dere stiller fagspørsmål i diskusjonsforumet i Canvas. Vi ønsker ikke at dere sender oss personlige meldinger. På Facebook, der kan dere godt stille generelle spørsmål knyttet til kurset. Og vi velger fortsatt å bruke den samme Facebook-gruppa som vi brukte forrige semester, nemlig facebook.com/groups/netped.
Men av og til så kommer det opp spørsmål som ikke egner seg å stille i en felles gruppe der mange andre hører på og med i diskusjonen. Så hvis du må stille oss veilederne et personlig spørsmål, så kanalen for det å sende en e-post til mooc@hioff.no. Og husk på å markere hvilket studie du student på. Jeg håper du benyttet deg av videoveiledningen som vi har tilgjengelig for deg 25 timer i uka forrige semester. Men ut fra statistikkene så viser det at flere har en stor mulighet til å få hjelp også av våre veiledere i dette studiet. I stedet for å sitte og lure på noe, hva i all verden er det som menes her, så vil vi oppfordre deg i stedet for å sitte og være frustrert, bruk den veiledningen som tilgjengelig for deg og still spørsmål der. Der møter du Anette og Ole, og hvis de ikke klarer å svare på spørsmålene dine, jo så kanaliseres det videre til oss andre veilederne. Og på skjermen nå så ser du tidene 11-1 mandag til fredag og på søndag, og samme tider gjelder fra 18-21 fra mandag til og søndag. Vi vet at veldig få av dere studerer på lørdag og på fredag kveld, derfor det ikke veiledning til de tidene. Sånn praktisk, hvordan få til veiledninga? Jo, så går du inn på whereby.com/hioffmooc, og når du kommer inn der første gangen, så må du kanskje godta at nettleseren din får lov til å bruke mikrofon og webkamera. Og vi synes det veldig koselig hvis vi også får lov til å se dere i tillegg til å høre dere. Grunnen til at vi bruker denne type tjeneste i stedet for en vanlig telefon, jo det at her kan du også dele skjerm og vise oss for eksempel tekniske problemer. Som vi startet med å si, så skiller jo dette studiet seg ut ganske mye fra NettPed 1. Mens i NettPed 1 så var det veldig mye struktur, moduler, gjøre oppgaver, så jo hovedtyngden av dette studiet her basert på at du skal lage et nettkurs. Og vi vil anbefale deg at du rett og slett setter opp din egen progresjonsplan og planlegger uke for uke, hva det jeg skal gjøre for noe? For dette jo veldig fleksibelt, det basert på at du søker kompetanse om hvordan du skal lage et nettkurs. Og så vil jeg egentlig bare understreke at dette her et utviklingsprosjekt, og vi går over i etappe 2. Så det jo egentlig veldig mye som nytt for oss i forhold til egentlig hvordan vi har strukturert og organisert kurset, og hvordan vi skal følge opp dere i praksis. Vi har vist hvordan vi lager nettkurs på Høgskolen i Østfold, men det på en måte ingen fasit. Så veldig mye av det vi presenterer i denne modulen jo våre erfaringer og våre tanker i forhold til nettkurs. Det skal på ingen måte ses på som en fasit, men som en mulighet for å ha en slags mal i progresjonen av et nettkurs. Du står helt fritt til å velge hvilken som helst inspirasjon du ønsker å ha for dine nettkurs. Og da gjenstår det egentlig bare å si god NettPed!